Hallo alle sammen! I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet samfunn. Bør vi innføre strengere regler for å ha kjæledyr hjemme for å sikre dyrevelferd, eller er dagens regler tilstrekkelige? Jeg mener at det er viktig å ha strenge regler for å ha kjæledyr hjemme, for å sikre dyrevelferd. Selv om dagens regler kan være tilstrekkelige, er det alltid rom for forbedring. Reglene burde fokusere på dyrets behov for riktig ernæring, miljø, helse og atferd. Det er også viktig å sørge for at eiere er godt informert og forberedt på ansvaret det innebærer å ha et kjæledyr. Strengere regler kan bidra til å forebygge mishandling og forsømmelse av dyr. Hvilke fordeler og ulemper er det med å bo i et flerkulturelt område? Fordeler med å bo i et flerkulturelt område inkluderer eksponering for ulike kulturer og livsstiler, noe som kan bidra til å utvide horisonter og fremme toleranse. Det kan også gi muligheter for å lære nye språk og oppleve forskjellige matretter. Ulempene kan være potensielle kulturelle konflikter eller misforståelser. Noen mennesker kan også føle seg usikre eller ukomfortable på grunn av forskjeller i skikker og tradisjoner. Det kan også være språkbarrierer som kan gjøre kommunikasjon vanskelig. Hva kan dagens unge lære av eldre, og bør de unge lytte mer til eldre generasjoner? Dagens unge kan lære mye fra eldre generasjoner. Eldre har livserfaring og visdom som kan gi verdifull innsikt i mange situasjoner. De kan dele erfaringer, lære oss om historien, og lære oss verdien av tålmodighet og utholdenhet. De unge bør absolutt lytte mer til eldre generasjoner. Dette betyr ikke at de alltid skal være enige, men det er viktig å respektere og anerkjenne deres erfaring og kunnskap. Det er en balanse mellom å lære av fortiden og å være åpen for fremtiden. Er det noen som utnytter systemet i Norge? Hva tenker du om det? Ja, som i alle samfunn, er det noen i Norge som dessverre utnytter systemet. Dette kan for eksempel være personer som mottar velferdsytelser de ikke har rett til. Jeg mener dette er svært uheldig, da det undergraver tilliten til velferdssystemet og urettferdig belaster de som ærlig bidrar. Det er viktig at myndighetene arbeider for å avdekke og forhindre slik misbruk. Påstand. Alle bør jobbe frivillig på fritiden. Hva syns du om denne påstanden? Hvorfor? Hvorfor ikke? Jeg er delvis enig i denne påstanden. Frivillig arbeid er viktig for samfunnet og kan være en givende opplevelse for individet. Det bidrar til å bygge sterke samfunn, fremmer empati og forståelse, og kan også gi verdifulle ferdigheter og erfaringer. Men det er viktig å huske at ikke alle har muligheten til å jobbe frivillig i fritiden. Noen mennesker har for eksempel jobber som krever mye tid og energi, eller de har andre forpliktelser som familie og omsorgsoppgaver. Derfor synes jeg det er viktig å oppmuntre til frivillig arbeid, men det bør ikke være et krav. Er det viktig å ha sosiale kontakter, og hvordan påvirker det livskvaliteten? Ja, det er viktig å ha sosiale kontakter, fordi det bidrar til bedre mental helse. Interaksjon med andre hjelper oss å føle oss mer tilknyttet og mindre isolert. Sosiale forhold kan også bidra til å redusere stress, forbedre humøret og fremme en følelse av tilhørighet og formål. Alt dette kan ha en positiv innvirkning på livskvaliteten. Hvis du kunne endre noe i samfunnet, hva ville du ha endret, og hvorfor? Hvis jeg kunne endre noe i samfunnet, ville jeg ha styrket utdanningssystemet. Jeg tror på viktigheten av utdanning, og mener at høy kvalitet på utdanningen kan føre til bedre muligheter for alle, uavhengig av deres sosiale bakgrunn. En sterk utdanning kan bidra til å redusere sosiale ulikheter, fremme innovasjon og utvikle et mer bærekraftig samfunn. Derfor ville jeg satset mer på utdanning.
Bør unge og eldre bo i forskjellige nabolag, eller er det bedre med blandede nabolag? Jeg mener at det er bedre med blandede nabolag. Unge og eldre kan lære mye fra hverandre og bidra til et mer dynamisk og mangfoldig samfunn. Eldre kan dele sin livserfaring og visdom, mens de unge kan bringe inn energi og nye perspektiver. Dessuten kan blandede nabolag fremme solidaritet og forståelse mellom generasjoner. Så dette kan bidra til å bygge et sterkere og mer inkluderende samfunn. Er mennesker mindre høflige mot hverandre i dag enn før? Hvorfor? Hvorfor ikke? Jeg tror at mennesker generelt ikke er mindre høflige mot hverandre i dag enn før. Men måten vi uttrykker høflighet på, har endret seg på grunn av teknologiske fremskritt og kulturelle forandringer. For eksempel, tidligere generasjoner kan ha sett det som uhøflig å ikke svare på et brev, mens i dagens digitale tidsalder kan det være helt akseptabelt å ikke svare umiddelbart på en e-post eller en tekst. Så det kan virke som om vi er mindre høflige, men i virkeligheten har bare normene for hva som regnes som høflig atferd endret seg. Hva syns du om nettverk i dag? Er det viktig å ha gode forbindelser for å lykkes? Jeg mener at nettverk er ekstremt viktig i dagens samfunn, spesielt i profesjonelle miljøer. Gode forbindelser kan åpne dører til muligheter som ellers kan være vanskelige å nå. I tillegg kan det styrke ens karriereutvikling og personlig vekst. Selv om hardt arbeid og talent er nødvendige for suksess, kan et sterkt nettverk virkelig hjelpe til med å fremskynde denne prosessen. Bør innvandrere feire 17. mai? Ja, innvandrere bør feire 17. mai. Dette er Norges nasjonaldag, og det er en dag for alle som bor i landet, uavhengig av opprinnelse. Det er en mulighet til å feire frihet, demokrati og fellesskap. Det er også en flott måte for innvandrere å lære mer om norsk kultur, historie og tradisjoner. Feiringen kan hjelpe innvandrere til å føle seg mer integrert i det norske samfunnet. Er det bra at politiet er synlig ute i samfunnet, eller er synlig politi negativt? Det er absolutt positivt at politiet er synlig ute i samfunnet. Dette øker folks trygghetsfølelse og kan forebygge kriminalitet. Synlig politi kan også bidra til raskere respons i nødsituasjoner. Det er viktig å huske at politiets hovedoppgave er å beskytte og tjene samfunnet, og deres tilstedeværelse er en del av dette. Men det er også viktig at politiet opptrer respektfullt og rettferdig for å opprettholde tilliten i samfunnet. Er livet i Norge for fritt? Burde det være strengere regler? Livet i Norge er ganske fritt, men det er også regulert av lover og regler som er designet for å beskytte individets rettigheter og samfunnets interesser. Strengere regler kan noen ganger være nødvendige for å håndtere spesifikke problemer eller utfordringer, men det er også viktig å bevare balansen mellom frihet og regulering. Hvis reglene blir for strenge, kan det begrense folks frihet og livskvalitet. Så, mens det alltid er rom for forbedringer, mener jeg at Norge generelt har en god balanse mellom frihet og regulering. Er Norge et godt land for eldre? Ja, Norge er absolutt et godt land for eldre. Landet har et robust helsevesen som tilbyr omfattende omsorg for eldre. Det er også mange pensjonsfordeler og sosiale programmer designet for å støtte eldre. Videre har Norge en høy levestandard og en kultur som verdsetter respekt for eldre. Så det er mange ressurser og støttesystemer for eldre i Norge. Føler du deg trygg i Norge? Ja, jeg føler meg veldig trygg i Norge. Landet har en lav kriminalitetsrate, og jeg har alltid følt meg trygg når jeg er ute, uansett tid på døgnet. Norske myndigheter tar også sikkerheten på alvor, noe som gir meg en ekstra følelse av trygghet.
Jeg har også opplevd at folk generelt er veldig hjelpsomme, noe som bidrar til å skape et trygt miljø. Har alle like muligheter til et godt liv i Norge? I Norge er det sterke offentlige systemer for å sikre likhet og rettferdighet, som gratis utdanning og helsevesen. Selv om det er noen økonomiske forskjeller mellom folk, er det generelt høy levestandard for alle. Men det er også utfordringer, som diskriminering og sosial eksklusjon. For eksempel kan innvandrere, funksjonshemmede og andre marginaliserte grupper oppleve hindringer for et godt liv. Så selv om Norge har mange sterke systemer for å sikre like muligheter, er det alltid rom for forbedringer for å sikre et godt liv for alle. Hva betyr vikinger for norsk identitet og turisme? Vikingene er en viktig del av norsk identitet og kulturarv. De symboliserer Norges fortid, mot, sjøfartskunnskap og eventyrlyst. Vikinghistorien tiltrekker seg mange turister til Norge hvert år, som besøker steder som Vikingskipshuset og vikinglandsbyer for å lære mer om denne perioden. Vikingfestivaler, som den i Stavanger, er også populære turistattraksjoner. Så vikingene bidrar både til nasjonal identitet og turisme i Norge. Hva er bra og dårlig med velferdsstaten? Velferdsstaten i Norge har mange positive aspekter. Det garanterer grunnleggende rettigheter som utdanning, helsevesen og sosial sikkerhet for alle borgere. Dette bidrar til å redusere fattigdom og ulikhet. Imidlertid har velferdsstaten også noen ulemper. Det kan være dyrt å opprettholde, og kan noen ganger føre til økonomisk ineffektivitet. Noen mennesker kan også bli avhengige av statlig støtte, noe som kan dempe insentivet til å arbeide. Hva kan være grunnen til at stadig færre går i kirken? Det kan være flere grunner til at stadig færre går i kirken i Norge. Et kulturelt skifte mot sekularisme har resultert i at religion spiller en mindre rolle i hverdagen for mange. Dette kan være på grunn av økende vitenskapelig forståelse og rasjonalisme. I tillegg kan endringer i livsstil, inkludert mer arbeid på søndager og økende rekreasjonsmuligheter, gi mindre tid til kirkebesøk. Også, noen mennesker kan føle seg fremmedgjort av kirken på grunn av dens holdninger til spørsmål som homofili eller kvinnelige prester. Endelig kan et mindre behov for de sosiale tjenestene som kirken gir, som fellesskap og støtte, også være en faktor. Hva legger du i begrepet trosfrihet? Trosfrihet er retten til å velge og utøve sin egen religion, eller å ikke følge noen religion i det hele tatt. Det innebærer også muligheten til å endre sin religion eller tro. I Norge er trosfrihet en grunnleggende menneskerettighet som er beskyttet av Grunnloven. Det betyr at ingen kan bli diskriminert på grunn av deres religiøse overbevisning. Men det er også viktig å merke seg at trosfrihet ikke gir rett til å bryte loven i religionens navn. Hva synes du om at kristendommen stadig mister betydning i Norge? Jeg tror at dette er en naturlig del av samfunnets utvikling. Norge blir mer og mer multikulturelt, og dette reflekteres i trosretningene. Kristendommen har spilt en viktig rolle i Norges historie og kultur, men det er viktig å respektere og anerkjenne alle trosretninger. Dette betyr ikke nødvendigvis at kristendommens verdi reduseres, men heller at samfunnet blir mer mangfoldig. Hva synes du om at vi har et vinmonopol i Norge? Jeg synes det er bra at Norge har et vinmonopol. Dette bidrar til å kontrollere forbruket av alkohol, og sikrer at kvaliteten på produktene er høy. Vinmonopolet har også et bredt utvalg av vin, så det er noe for enhver smak. Selv om prisene kan være høyere enn i andre land, går inntektene tilbake til samfunnet gjennom skatt. Hva synes du om boligmarkedet i Norge? Jeg synes boligmarkedet i Norge er ganske dyrt.
spesielt i storbyene som Oslo og Bergen. Prisene har steget betydelig de siste årene. Men det er også positivt at det er strenge regler for kjøp og salg av eiendom. Dette skaper en tryggere handel. Boligkvaliteten er også generelt høy i Norge. Det er viktig å være godt forberedt og ha økonomien i orden før man går inn i boligmarkedet. Hva syns du om klimaet i Norge? Jeg synes klimaet i Norge er veldig variert og interessant. På vinteren er det kaldt med mye snø, noe som er ideelt for vintersport som ski eller snowboard. Somrene kan være varme og solfylte, perfekte for fotturer og piknik i de vakre norske fjordene. Selv om det kan være utfordrende med lange, mørke netter om vinteren og lange dager om sommeren, synes jeg det er en del av sjarmen og unikheten til det norske klimaet. Hvordan er det sosiale livet på små steder sammenlignet med i store byer? Sosialt liv på små steder kan være mer intimt og nært, siden samfunnene ofte er mindre og folk kjenner hverandre bedre. Det kan være et sterkere fellesskapsfølelse og mer involvering i lokale aktiviteter. I store byer kan sosialt liv være mer anonymt, men det er også mer mangfoldig. Det er et bredere utvalg av kulturelle og sosiale aktiviteter, men det kan også være lettere å føle seg ensom. Det er viktig å huske på at opplevelsen kan variere sterkt avhengig av personlige preferanser og livsstil. Hvordan er været i Norge sammenlignet med i hjemlandet ditt? Været i Norge er svært forskjellig fra hjemlandet mitt. Norge har 4 distinkte årstider: vinter, vår, sommer og høst, noe som er annet enn hjemlandet mitt. Spesielt vintrene er kaldere og har mer snø. Somrene i Norge er mildere, med lange dager og korte netter. Det kan også regne ganske ofte. Jeg måtte tilpasse meg denne endringen i klimaet da jeg flyttet hit. Hvordan kan religionene samarbeide? Religionene kan samarbeide gjennom dialog og forståelse. Det er viktig at de respekterer hverandres tro og praksis. De kan også samarbeide i samfunnsprosjekter som fokuserer på fellesverdier som kjærlighet, fred og rettferdighet. For eksempel kan de organisere felles veldedighetsarrangementer eller seminarer for å fremme interreligiøs forståelse. Det er også viktig at de tar avstand fra og bekjemper religiøs ekstremisme sammen. I hvilken del av landet er det best å bo? Valget av hvor i landet det er best å bo, kan variere mye avhengig av personlige preferanser. Noen foretrekker bylivet i Oslo, med kulturtilbud og jobbmuligheter, mens andre foretrekker roen og naturen i Nord-Norge. Vestlandet kan være attraktivt med sin nærhet til fjordene, mens Østlandet har mange solrike dager og et variert landskap. Trondheim kan også være et godt alternativ med sin blanding av by og natur. Alt i alt er det mange gode steder å bo i Norge, alt avhenger av individuelle preferanser. Tror du det er bedre service i butikker nå enn før i tida? Ja, jeg tror det er bedre service i butikker nå enn før i tida. Dette skyldes flere faktorer, som teknologiske fremskritt, mer konkurransedyktig marked og økt fokus på kundetilfredshet. Nå er det flere alternativer og kanaler for kundeservice, inkludert online-støtte. Imidlertid kan noen argumentere for at det personlige preget har gått tapt i noen tilfeller.